Ja, vi skal nå prøve å få denne froskekongen til å bevege seg tilfeldig rundt i labyrinten. Det første jeg vil gjøre, er å endre litt på skriptet på froskekongen, sånn at det blir mer likt det som var i denne stegne treksingen av Jukka. Så jeg flytter først frosken bort hit, og så da skal han jo gå opp til den plassen. Så jeg går tilbake til bevegelse der, og så ser du at den har gått til XY, den har forandret tall, og så bytter jeg ut de tallene med de her tallene. Men da må jo froskekongen peke den andre veien, altså ikke mot høyre, men mot venstre, sånn. Og hvis vi nå starter, så går han i stedet den. Men fortsatt så snur han. Ja. Greit. Og da har de lagt til et ganske komplisert skript som står i beskrivelsen her bak. Du ser at det er en del som er endret her, og det er på slutten. Det er etter den første vissen. Så er det viss tilfeldig tall fra 1 til 25 er ikke. Prøve å putte det inn. Først trenger vi en viss setning under styringen. Viss, og den skal stå under den andre viss setningen. Og så skal vi ha... Ser du at det er egentlig to grønne som står inni hverandre her. Og den første har sånn spissekant. Gå på den grønne, operatorer. Og så... Se hva den var. Jeg lik skal stå inn i den. Altså den her. Den skal inn dit. Så skal vi ha tilfeldig tall fra 1 til 25. Jeg lik 1. Jaha. Vent. Bevegelse. Så kommer det et uttrykk til. Her er den grønne med runde kanter. Og den står det gangetegn. Så vi trenger den her. Først skal det stå tilfeldig tall fra minus 1 til 1. Tilfeldig tall fra minus 1 til 1 ganger 90. Da skriver vi 90. Så de har prøvd å forklare de siste klossene her. Jeg vet ikke om den forklaringen hjalp stort, men jeg kan jo prøve å forklare det da. Den første av de her, som det står rett bak viss, der står det tilfeldig tall fra 1 til 25, og det betyr at programmet velger ut et tall fra 1 til og med 25. Helt tilfeldig. Og hvis det tallet akkurat er lik 1, det skjer jo omtrent 1 av 25 ganger som det står her, så skal programmet gjøre, eller frosken gjøre det som står her. Da skal den snuse et tilfeldig tall fra minus 1 til 1. Det er jo enten minus 1 eller 0 eller 1 ganger 90 grader. Hvis det blir minus 1, så blir det minus 90 grader, det vil si at den snur seg rundt med klokka med 90 grader. Og hvis det er 0, så skjer jo ingenting. Hvis det er 1, så snur den seg rundt
mot klokka med 90 grader, og så begynner den å gå videre. Så vi får se hva slags effekt det her får når vi kjører spillet. Vi kan prøve ut det. Jeg orker ikke å styre den bilden, jeg bare kjører programmet og så ser jeg hva som skjer. Så her, jeg begynner å gå opp og ned. Oi. Ja, den færer han fortsatt opp og ned. Plutselig så snur han, sant? Og så... Det går an å endre det tallet her sånn at det blir enda fortere forandring. Vi kan endre det, la oss si, til 15. Så kjører programmet på nytt. Da vil han begynne å gjøre rare ting fortere. Sånn, så da er det uforutsigbart hva han kan finne på. Og så mye mer uforutsigbart hvor han er, så det blir et bedre spill ut av det.